Du da, frøken? Spiser litt salat, du også? Skal jeg gjøre noe sånn da? Ta den ut, kanskje? Ta den ut, du. Jeg skal stoppe den. Det kan vi legge til Da siden. kan jeg ikke spise den. Helt riktig. Legg den på siden av tallerkenen. Ja. Ja. Tusen takk. Har du smakt på paprikaen, Kasper? Har du smakt på paprikaen? Er du ikke noe glad i paprika? Ja, Jeg skal... Jeg er ikke så veldig glad i paprika. Er du ikke? Men jeg er litt glad i paprika. Paprika. Hvordan var det med fisken da? Var den god? Ja. Hva var det beste da? Hva var det aller beste? Potetmosen. Potetmosen? Så er jeg glad i salat i hvert fall. Så flink, Sara. Ja. Er du tørst? Er du tørst? Ja. Ja, pappa henter vann.